tårn. Gjemmer jeg meg her. Verden får du kanskje aldri se. Blir det som for alltid, så det verste er. Hvordan kunne du la dette skje? Det er så mye mer I deg de andre ikke ser. Og nå valget ditt, om du vil leve fred. Så du lei, tar livet fatt, for bare du kan sette deg fri. Nå skal ingen lenger føre deg vekk fra din sti.